Hei alle sammen, det er Elias Video. Det er Elias fra Elias Video Production her. Det jeg skal snakke om i dagens video synes er kanskje litt rart å snakke om. Men det er noe som jeg har tenkt på, noe som jeg har tenkt på over lengre tid, som jeg bare har lyst til å fortelle om. Kanskje uinteressant, men jeg har i hvert fall lyst til å fortelle om det. Og det er det at på 70-tallet, jeg mener, på hver sånn tidspunkter i årene som har gått, så er det, føler jeg at det er en type gruppe folk som er på det høyeste, som liksom ruler verden. Merkelig å si det, men som sjefer over verden. At det er dem som er på det høyeste, det er dem som alle vil være som dem, og alle gjør som dem. Og det blir laget filmer, musikk og tv-serier spesielt for dem. Altså, på 70-tallet, så var det hippiene som var store. Alle var hippier. Og det ble laget psykedelisk musikk, spesielt for hippiene, som hippiene likte. Sånn har jo forandret seg opp igjennom tidene. Og nå i 2016, synes jeg at det er ungdommene som er på det høyeste. Det blir laget musikk for ungdom, som ungdom kan feste til. Det er en radiokanal som jeg føler er for ungdomsmusikk. Og det er NRK MP3, føler jeg bare spiller ungdomsmusikk. Skam er en ungdomsserie, laget spesielt for ungdom om ungdom. Så det er dem som er på det høyeste nå. Og folk over 40 år begynner å gå på klubber og ut og feste, hører på musikk som er laget for ungdom, og ser på Skam. Og hvis voksne folk ser på Skam eller hører på ungdomsmusikk, det tenker jeg, det blir for dumt. Fordi det er laget for ungdom, og kan ikke det bare være for ungdom? Hvis for eksempel mora mi hører på ungdomsmusikk, så bare vær så snill og skru av det der. Fordi noe med det gjør det bare rart. Det passer ikke for eldre. Unnskyld, ikke eldre, men passer ikke for folk som ikke er ungdom. Og ungdom for meg, det er mellom 12-13, nei, mellom 14-13, det er da man starter tenårene. Mellom 13 og 25 år er man ungdom. Etter 25 år, så nærmer man seg 30, da er man voksen. Men jeg føler at man er jo ungdom utover 20-årsalderen. Jeg er 21. Jeg er fortsatt ungdom. Men når jeg blir 25, over 25, da vil jeg ikke kalle meg selv for ungdom lenger. Man er ungdom frem til 25-årsalderen, føler jeg i hvert fall. Og det har jeg alltid tenkt. Er man over 25 år, så er man voksen. Det var det jeg skulle snakke om i dagens video. Merkelig video, kanskje. Men tusen takk for at du så på. Og i morgen klokka 15:00 kommer det en ny video på YouTube. I morgen klokka 15:00. Den videoen her blir også lagt ut klokka 15. I morgen neste video, samme tid som i dag. Så ses vi da. Husk på å gå inn og se på videoen. Trykk tommel opp på den her og den som kommer i morgen. Og de andre videoene på kanalen. Ta en titt på og ikke glem å subscribe eller abonnere. Tusen takk for at du så på, og da takker jeg for meg og runder av. Ha det bra!